For dere som følger Facebook-siden min, så har dere muligheten og tilgangen til å laste ned det her fantastiske Nordavind skrivebords bakgrunn. Og hvis du ikke følger meg på Facebook, så vet du hva du skal gjøre nå. Linken er i beskrivelsen. EA Sports. It's in the game. Ok, så i en veldig, veldig lang periode nå, så har jeg hatt kjempelyst til å lage en FIFA-video på kanalen. Så det jeg gjorde, jeg tok og sendte på en kompis en melding som er veldig fotballinteressert, og spurte om jeg kunne noen hans FIFA 16-spill. Så når jeg kom på skolen og fikk spillet i hendene, så jeg på coveret og tenkte, vet du, dette er jeg sikkert dritgod i. Selv om jeg har spilt fotball fra barnehagen til 9. klassen, så tror jeg nok jeg skal ha i alle fall litt grønne talent i det spillet her. Så vi bare tar og kjører på, vi skal bare gå hardt til spill. Jeg har ingen anelse hva det er Ultimate Team, turnering, damenes internasjonale cup, what the, ok. Ferdighetsspill, det har jeg faktisk prøvd, jeg rager som bare det, og jeg orker ikke noe å prøve på nytt. En karriere, har ingen anelse på hva det gjør, og jeg vet hva avsparket er. Avspark, det er jeg kjent med fra når jeg har spilt FIFA på DS i 2007 sikkert. Jeg vil være Rosenborg, siden Rosenborg, jeg bor så å si opp med Rosenborg. Ok, om jeg vil spille mot Molde, det vil jeg ikke spille mot. Jeg vil spille mot, skal vi se nå, ikke Start, Strømskotse, Vålerenga, kanskje. Vet du, kjører på med Vålerenga. Vålerenga høres ganske interessant ut. Ok, skal vi se, vi skal ha svart drakt, og de skal få lov til å ha blå drakt. Da er jeg klar. Så er det vi som tar avsparket her nå, det er veldig, veldig bra. Ok, skal vi se her nå, har jeg virkelig noe talent i det her, eller har jeg ikke talent i det her, det som vi skal ta og finne ut i dag. Jeg har ikke tatt å spille FIFA noe mye, det har jeg ikke, det skal jeg ærlig si, skal vi se, hvis du bare møter ballen hele landet, så er det blitt dritglad, senter den bort dit, skal vi se, nå får vi ta et fin innspark, kom igjen nå, kom igjen nå, kom igjen, hele landet går inn, kom igjen, det er så nærme, det er så nærme, det der var sinnssykt nærme, og hvor skal Mikkelsen, nå er du helt på bærtur, kompis. Nå er du helt bært dør. Ok, nå begynner Vålerenga å komme seg litt inn i her nå. Jeg er forferdelig dårlig med å styre spillerne, merker jeg. Jeg er superdårlig. For blokka skuddet her, det er positivt. Her ja, kom igjen da Mikkelsen. Nå kjører du inn, du kjører. Hvorfor skal jeg sentre ballen til deg? Hvorfor skal jeg gjøre det? Jeg kan ikke gå selv. Kom igjen, innlegget. Åh, Polsk Rabona! Hva slags innlegg er det der? Hallo, Mikkelsen. Hva slags innlegg er dere der? Det er langt bak målet her, det her er så overhovedet ikke en innlegg. Shit, nå begynner det å bli farlig her, nå begynner Vålerenga å ta inn på. Bråten går her, senteret over, kom igjen, ikke la den få ballen. Senteret foran, nydelig. Ok, Mikkelsen, du kjører opp på din venstre side, vi tar oss senteret bort til deg. Nydelig, til Søderlund, som er sikkert spissen. Og senteret mot foran målet, og skyt, kom igjen. Det er så lett, det er barnemat, det er strøkent, dette fungerer jo fjell, dette er nydelig, kjempefint spill gutta, kjempefint. En velfortjent feiring, det må jeg virkelig si, skal vi se, kommer Mikkelsen der, eller var det Søderlund, kanskje det var Søderlund sikkert, og så er det vel Mikkelsen, eller hvem var det der, Konradsen som skjøt i mål, det er nydelig. det var ikke så veldig fint mål da, men det fungerer. Senter vi litt rann, ja. Prøver å få en liten passningsspill her nå, fram og tilbake. Skal vi se noen? Nei, vi må møte ballen, folkens. Vi må møte ballen. Kan ikke ta det på redd spillet her. Den er fin. Nydelig. Skal vi se, senter bare inn der og skyter langt over. Nei, hva for noe skudd er dere der, kompis? Hansen, det der fungerer ikke. Skal du ta brasse også nå, kanskje? Hva som skjer med meg, kompis? Dette går ikke, vet du. Kom igjen, jage ball, kom igjen da, det er straffemerket også. Åh, dæven, det er så nærme. Åh, herregud, det er nærme. Flaks at Hansen klarte å ta den der, like klart, eller nesten klarte å ta den. Han skjøt jo langt over, men han har kommet til å ta den hvis han skjøt den rett i tvellingeren, eller rett over. Ok, ikke la han gå, der vet du, der kommer Konradsen, kom igjen nå Konradsen, kjører, fjør et fint innlegg over der, nei det der ikke er et fint innlegg, der da, som er foran der, det er så nydelig, Søderlund, vi skal lukke kyperen, skal vi se, rett der, nei, du skal ikke sentre dit, du skal sentre den bakerst, hva er det med deg kompis? Jeg bytter deg,
ut. Jeg tar inn innbytter i stedet for, husk hva sånn, jeg tar inn Pedersen. Og sender stikker tilbake, skal vi se, eller senteren til midten, har en veldig, veldig fin åpning på senteret dit. De har veldig, veldig fine passninger, så de har det. Vet du, jeg går og somler rundt på tullet. Konradsen nå, vet du, nå kjører du på Konradsen, nå kjører du på Konradsen. Der ja, alene, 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 hvordan vipper jeg på ballen da, hvordan vipper ballen, skal vi se, senteret dit. Nei, du, det her er for tett, det her blir for tett, det her blir for tett, det her blir for tett, Fredrik, det her blir for tett, det her blir for nybegynneraktig. Jeg er en ny bedre spill her. Å, herregud! Ok, ro på andre spiller, endre dødballtaker, bytt til mottaker, hva tuller du med, du? Ok, skal vi se, vi senter igjen inn, vi skyter inn med det, og så legger vi den der, kom igjen, dermed, det er fint, det er fint. Mikkelsen, du tar den ut, du, skyt den, det er så nærme, det er så nærme, det er så nærme, hva bra, det var, herregud, jeg er imponert, det var, skal vi se? Ja, han klarte å ta den. Han klarte det. Det har vært et strålende mål hvis jeg klarte å få ballen der dinka rett inn. Ny corner, det er happy for i alle fall. Skyt den innover. Skal vi se, legge den på bakre over dit, og så får du ikke headet den, kompis. Hvorfor får du ikke headet den? Enda en... Enda et hjørnespark, eller hva heter det her? Jeg husker ikke hva det heter en gang, ja. Frispark, hjørnespark. Ja. Skytten her, Konradsen. Åh, det er så nærme, det er så nærme. Rett i tvellingeren, rett i crossbar-challengen. Innkast til oss, det er jo greit. Det er veldig greit. Kom igjen, Mikkelsen, vi har ikke hele dagen. Vet du, var ikke det. Skal vi se, han har passning utover. Ikke sky, nei, kompis. Nei, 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 hva gjør vi nå, folkens? Hva gjør vi nå? Åh, så sklitakle. Dette går ikke bra. En noob på tur, må jeg bare si. Hva gjør jeg med FIFA? Rett og slett. Det er en grunn hvorfor jeg ikke har spillet her, ser jeg. Ok, nå har han... Åh, det er fint. Åh, det er fint å få en gang. Ja, det fungerer ikke så bra. Ta sikkert igjen. Åh, skal vi se. Det er sikkert. Ja, det er garantert et rødt kort. Nei, det er sikkert et gul kort. Ja, det er sikkert et rødt kort. Nei, nei, nei. Nei, nei. Nei, nei. Tuller du med at han fikk rødt kort? Tuller du med at han fikk rødt kort? Var han så stig da? Var han så stygg? Den var ganske ille, men i svarteste skal vi se på nå. Ah, ok, den der var ganske stygg. Den der var ganske... Åh, den der var stygg, ja. Steike, den der var stygg. Jeg styrer keeperen, tullø. Skyt den inn, skyt den høyre, skyt den høyre, skyt den høyre. Rett over. Det er enkelt. Det er barnemått. Få ut det å klinke den der inn, lær dem her flokken der. Få ut det, vet du. Jeg kan ingen funksjoner med keeperen, altså. Jeg vet ikke hvordan jeg slenger meg, eller whatsoever, hvordan jeg gjør det. Så det har nattet vært pause. Det har nattet gått 45 minutter. Så nå kjører vi på med de neste 45 minutterne. Så da tar vi og kjører på. Vi ligger... Vi har overtaket. Det er 1-0. Vålerenga er på yte som bare det. De er et dyktig lag. Det må jeg bare ta og si. Skal vi se. Jensen, nå må ikke du tull! Nå tuller du, Jensen. Dette er ikke bra. Pass deg før jeg bytter deg ut. Men innbytter, må bare passe deg. Jeg er ikke redd for å bytte den kontrollen der. Og så sklietakler jeg der, hva er det her for noe? Å herregud, det er virkelig en utrolig god grunn på hvorfor jeg ikke spiller heller. Ok, nå begynner det å bli farlig her, nå begynner det å bli virkelig farlig. Ok, hjørnespark, det går helt fint. Litt farlig ellers, men så lenge vi bare dekker spillene, så er jeg egentlig ganske fornøyd. Skal vi se, ok, han går inn. Og vi kjører ballen rett ut dit, forhåpentligvis. Så begynner å bli litt sånn farlig her nå. Ok, shit, nei, nei, det gjorde ikke bra, det gikk bra. Vær snill, Gud, fred, all væremann, boom, og det gjorde han. Herregud, det kan ikke bli igjen igjen. Vi må i hvert fall klinke inn ett mål til, ok. Vi skal klinke inn ett mål. Vi må få klinke inn ett mål nå. Skal vi se, nå må jeg ikke gjøre noe tull. Møt ballen, nydelig. Nå kjører jeg på, ok. Han Nation her, han er ganske god. Han klarer å ta ballen i hvert fall. Det er sikkert og visst. De har et veldig, veldig fint spill også, de har det. De spiller utrolig bra. Før du skyter ballen, så skyter hun ut. Nydelig, for da kan jeg få ballen. Og så får jeg til å sentre han. Eller mener jeg, kaste han. Skal vi se hvordan vi kaster den? Kaste den, der gjør vi. Så tar vi litt tilbake, så tenker vi prøver litt mer passningsspill. Prøver vi å komme oss litt videre med det. Nei, Mathisen, ok, det er dårlig, det er dårlig, det her går ikke, det her går ikke, det her går ikke, det går ikke. Ha det vekk. Åh, Hansen, jeg elsker deg. Herregud, gift deg med meg, kompis. Åh, Jesus. Ta den ballen her, jeg skal gi takler han nå, kom igjen da.
Hvorfor fikk ikke jeg ballen? Jeg går jo bare rundt her på å springe rundt, vel på tullet jo. Kom igjen da, få dere ballen. Kjempebra. Senteret ditt over. Jensen, kom igjen nå Jensen. Ja, kjempebra. Nydelig, fint det. Åh, det styrker her, det styrker her. Åh, kom igjen, kom igjen. Nei, det er så nærme. Det er så nærme. Jensen, utrolig bra spilt. Herregud, det var nærme. Kanskje jeg kunne nærme var det? Ah, det var rett over. Litt for hardt, må jeg si, men det var seriøst nærme pinnen, ass. Ah, nå måtte du nylig gå med Jensen. Kom igjen, Jensen. Kjøre på, Jensen. Kjøre på. Ah, det er så rett plassert. Den er plassert. Den er sikker. Den er strålende. Keeperen hadde ikke en nubbersjans heller på å klare å ta meg. Det er så bra, vet du, det er så bra. Det tror jeg målet der, tror jeg var egentlig ganske flaks. Men søren heller, vet du. Der var jo egentlig ganske strålende mål. Heller ikke strålende mål, men det var ganske flaksmål. For at jeg skal se han står der. Jeg bare plasserer den inn, og han hadde ikke en sjans. Han reagerte ikke engang. Jeg var, vet du, det der ballen der gikk jo så fort, vet du. Han så han så vidt, vet du. Han må nesten begynne å spille med briller her også. Jensen går, Jensen går, Jensen går. Skyt, skyt den, skyt den. Ah! Var det rett i krysset, eller? Var det rett i krysset? Det er så enkelt. Det er så enkelt. Ah! 3-0 og greier. 3-0. Det imponerer oss. Få se det målet der. Få se det nydelige målet der. Ah, så deilig vinkel. Skal vi se. Bare klinke en til. Rett av. Var ikke krysset, men det var nesten. Det var nærme. Det var nærme. Men 3-0. Herregud. Jeg vet ikke om jeg er floks eller ikke floks, men nå leder vi ganske, ganske mye. Jeg tror ikke jeg må ha sjans, så rekker jeg meg på noen 10 minutter her. Ok, da begynner jeg. Vi må bare ta og jage på. Stengel begynner å bli farlig. Begynner å gå innover. Hansen ta den. Hansen ta den. Han tok den ikke. Jeg skal prøve å få noen fine passninger her nå. Skal vi se. Kjør den der, kjør den der, kjør den der. Nei. Ah, Jensen, du må springe nå, kompis. Du må springe. Du må springe, vet du, på den der. Du kan ikke stoppe deg, vet du. Der, vet du. Ja da, ja da, nå skjer det på. Sølund, Sølund, du går ut høyre, du går ut høyre. Nydelig. Av sentre. Ok, nei, det der fungerte ikke. Jeg er ikke så veldig flink her jeg spiller her. Åh. Bare får vi ett mål til her nå. Jeg har veldig lyst til å få mål utenfor den der 16-meteren. Det har vært veldig, veldig fint hvis jeg kunne fått det. Det har vært dritstil i alle fall. Ok, nå kjører jeg på. Ja, det er bra. Sentre igjen, inn i midten. Veldig, veldig bra. En hard rett på Sahid. Veldig, veldig dårlig passning av Konradsen. Selvfølgelig er det jeg som spiller, men det går noe fint. Det er de som må lide. Ok, Helland, du kan kjøre deg. Du kjører Helland. Helland, du kjører deg. Kom igjen, Helland. Kom igjen, Helland. Kom igjen. Kom igjen. Kjører jeg ut. Kjører deg ut. Kom igjen nå. Legg ut et fint innlegg. Vi tar et fint innlegg. Kom igjen. Kom igjen. Innlegget. Kjem. Og, ja da, kom igjen. Ah, kom igjen. Jakobal, Jakobal. Nei, nesten. Det er nærme. Det er nærme, ja. Det er kjempenærme. Det er utrolig nærme. Vi jager ballen, vi jager ballen. Får vi det fjerde målet, eller er det slutt? Er det sånn her det skulle gå? Er det her sånn matchen skulle gå? De har et mye bedre passningsspill enn meg, ass. De her har et superfint passningsspill. Det har ikke jeg. De beveger seg så klokt, og jeg går rett på mål, da. Det har fungert, i alle fall til nå. Men overall, hvis jeg skal bli bedre spillere, så tror jeg nok jeg må ta og bli litt flinkere med de passningene mine, ass. Skal vi se. Nå passer på at jeg ikke er passende borte der jeg spiller her også. Mikkelsen, kjør deg inn, kjør deg inn. Ok, den er fin, den er fin. Søderlund, skal du kjøre den, skal du kjøre den, skal du kjøre den? Ah, det er nesten, det er nærme, det er nærme. Tar vi ballen der? Nei, vet du, hvis du tar den der skridtaklingen der, kompis, så gjennomfører du den. Du tar ikke å legge deg ned og forvente at du skal ha ballen, vet du, det gjør ikke du. Ok, og der er kampen over. Der er det slutt. Det ble 3-0. 3-0, gutta og jenta. Jeg vet ikke om dette var bra spilt, eller dårlig spilt, eller whatsoever. Jeg synes jeg gjorde det helt greit. Jeg vant i alle fall kampen. Det er i hvert fall helt fint for meg. Så jeg klager ikke over det. Mike Jensen, det var sikkert han som ble banens beste. 3 skudd og 2 mål.
Det imponerende. Det imponerende, og Mike Jensen, han lignet ikke så veldig mye på seg selv da, men det fungerte. Det var fine mål, og det var veldig, veldig bra spilt av begge lagene, det må jeg virkelig tør å si. Der da, rett på keeperen, og det var strålende. Ja, det kjempebra, Konradsen. Det kjempebra. Første målet var ganske hyp, det var det. Det var et superspill. Skal ikke gå høydepunktet, det skal jeg ikke ha. Vi hadde mål Anders Konradsen der, ja. Og så hadde vi stolpen, som er fortsatt Anders Konradsen. Så jeg likte spillet her veldig, veldig godt. FIFA 16, et superinteressant spill. Om det kommer til å være et spill som jeg kommer til å spille mer på kanalen, det er opp til dere. Så ta gjerne og vis din støtte med å klikke igjen en tommel opp. Ta gjerne og kommenter. Ta gjerne og abonner. Ta gjerne og følg meg på Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat. Du ser brukernavn på skjermen akkurat nå. Så får du ha en riktig fin dag videre. Så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok? Ha bra.